Hej og velkommen til en ny sending her fra Hovegård i Homborsund. Vi skal snakke litt om hellighet her i dag. Jeg skal begynne å lese litt fra 1. Peter 1,15. Men slik han som kalte dere er hellig, skal også dere være hellige i all deres ferd. For det er skrevet, dere skal være hellige, for jeg er hellig. Hvorfor er det så viktig å være hellig? Det kan vi jo se hvis vi leser Hebreerne 12,14. Der står det, jag etter fred med alle mennesker, og etter hellighet. Uten den skal ingen se Herren. Så står det jo veldig tydelig her at uten hellighet så skal ingen se Herren. Så hvis ikke vi lever i hellighet, så vil vi altså ikke komme til himmelen. Vi vil aldri se Gud. Men så står det jo her at vi skal jage etter fred med alle mennesker og etter hellighet. Så dette her er jo noe som vi virkelig skal streve for å få tag i og jobbe for å kunne klare. Og det gjelder jo uansett hvordan du blir behandlet av andre mennesker. Og uansett så skal du gjøre det gode igjen. Du skal tilgi uansett hva andre gjør mot deg. Men jeg leste noe her som sto i Efeserne, kapittel 4, vers 24. Dere har ikledd dere det nye mennesket som er skapt etter Gud, ved sannhetens rettferdighet og hellighet. Og det ble bare så tydelig for meg det her, at hvis det ikke rettferdighet og hellighet er livet vårt, så har vi jo faktisk ikke ikledd oss dette her nye mennesket som Bibelen snakker om. Så med andre ord så er vi ikke frelst hvis det ikke er det som er livet vårt. Og når vi da er hvis vi da ikler oss dette her mennesket, så altså det er jo ikke et passivt liv der vi bare skal sette oss ned og på en måte forvente at det skal noe som skal komme dalende ned over oss egentlig, for der er jo en jobb å gjøre. Vi må slutte å leve i synd, for eksempel. Vi må gjøre rettferdighet, være gode mot alle mennesker. Og dette her er jo ikke noe vi må gjøre fordi at vi må, fordi at det stender her, eller at noen sier det til oss. For vi må faktisk være villige til å gjøre det. Og hvis vi lar oss bli forvandlet, så vil vi jo gjøre dette med villighet uten å nøle. Så dette her vil vi jo gjøre uansett, for det er jo det som betyr noe, det er jo det som er det viktige for oss. Men er det virkelig mulig å leve hellig for Gud? Ja, det er jo veldig mange som tenker at dette her er umulig. Det virker så høyt svevende liksom. Ja, og det er jo ofte det folk unnskylder seg med. Ja. De sier at det er umulig, de gjør alt de kan for å gjøre veien bredere. Men hvis vi bare velger å ikle oss dette mennesket, omvende oss, leve sånn som Bibelen snakker, så er det fullt mulig. Men hva ligger i denne her helligheten? Hvordan blir en mer hellig? Hvordan får en tak i det? Liksom? Er det å begynne å gjøre? Det er å begynne å gjøre rettferdighet. Mm. Tilgi og? Tilgi, ja. For her kommer jo igjen egentlig alle åndens frukt inn. Mm. Tilgi. Gjør det god mot alle mennesker. Legg av seg sinne, misunnelse. Mm. Og alle de her hverdagslige tingene som vi egentlig forventer at det skal være greit å ha litt av i livet vårt. Og det fører oss bort fra Gud. Og bare det verset som du leste her, Daniel, for det står i vers 15 der. Men slik han som kalte dere hellige, skal også dere være hellige i all deres ferd. Ikke noe, men i all deres ferd, sier han. For det er skrevet, dere skal være hellige, for jeg er hellig. Og du snakker litt om dette her med vilje. At det har med vilje å gjøre. Og jeg har lyst til å bare komme med noen vers som står i Hebreerbrevet kapittel 10. Og overskriften her er Kristi liv og offerdød oppfylte Guds vilje. Og det som hellighet har med å gjøre, det har med at vi klærer av oss vår vilje, og iklærer oss Guds vilje.
Og det er jo her sønnen kommer inn i Kristus, i ham, det som han har tenkt for oss. Og jeg skal lese de versene her, og der står det i vers 5 der. Derfor, i det han kom inn i verden, sier han, offer og gaver ville du ikke ha, men en kropp hadde du forberedt for meg. Brennoffer og syndoffer hadde du ikke behag i. Da sa jeg, se, jeg kommer i bokrullen. Er det skrevet om meg? For å gjøre din vilje, Gud. Og du ser, det som er hensikten, det som Jesus har vist oss. Han kom i denne bokrullen. For det er skrevet om han at han gjorde Guds vilje. Og her sier han videre at først så sier han, offer og gaver og brennoffer og syndoffer ville du ikke ha. Og du hadde heller ikke behag i dem. Det som altså er etter loven ble båret fram. Deretter sa han, jeg kommer for å gjøre din vilje, Gud. Og det er helliggjørelse. Det er å gjøre Guds vilje. Og han tar bort det første, og han innsetter det andre. For i Gammeltestamentet i 10 så vi at da måtte de offre dyr. De måtte gå inn med sonoffer, syndoffer og brennoffer for Gud for å få tilgivelse for sine synder. Det som er skjedd i vår tid er at Jesus Kristus kom og ble naglet fast på dette korset, hans død, gjør at vi kan få tilgivelse. Ikke fortsette å leve i synd, men vi kan få tilgivelse for våre synder og vende oss om og leve rettferdighet som vi snakker om. Se, jeg kommer for å gjøre din vilje, Gud. Han tar bort det første, og han innsetter det andre. Og så sier han her, ved denne viljen er vi blitt helliget ved offringen av Jesu Kristi kropp en gang for alle. Han sier ikke at ved denne viljen som bare Jesus hadde, men han sier, ved denne viljen er vi blitt helliget. Altså, det begynner med at vi kommer til denne viljen og får en vilje. Og det er dette som skjer, som jeg opplevde i hvert fall selv med mitt eget liv, når Gud kom og berørte mitt liv. Når han vasket meg ren i sitt blod. Og du kjenner du kan stå framfor Gud i hans nærhet. Og bare kjenne at han elsker meg så høyt. At han har renset bort all min gjerning. Alt det gale jeg hadde gjort. Men det var ikke dermed sagt at jeg kunne fortsette å leve i synd. Nei, jeg fikk en sult i meg. Han la sin nåde inn i meg. Sånn at jeg ville leve etter hans vilje. Og denne nåden som vi finner i Kristus, er den som reiser oss opp til å leve dette livet. Det er jo det som skjer når vi bestemmer for at vi vil leve dette livet 100%. For da vil vi bli forvandlet, og da vil jo hans lyst og vilje, det vil jo bli vår vilje. Ja. Og det er det du sier her, ikke sant? Den viljen, den lar oss bli forvandlet. Og det er jo akkurat dette han sier her i Peters brev. Men slik som han kalte dere hellige, skal også dere være hellige i all deres verd. Altså, det er karakterendring her. Det er endring. Den vilje, som du sier, den drar deg inn her, sånn at vi vil leve dette livet. Og det som han sier her, overskriften her, er å leve som Guds lydige og hellige barn. Altså, det er en måte å leve på. Og etter han sier det, at dere skal være hellige for jeg er hellig, så sier han, og når dere påkaller far, han som er uten å gjøre forskjell, dømmer etter enhvers gjerning, så går med frykt all den tid dere er utlendinger her. Altså, det betyr at vi har et nytt rige som vi egentlig bor i. Vi er flyttet inn i det himmelske. Vi er utlendinger så lenge vi er her på jorda. På gjennomreise, ja. Ja, vi er bare på gjennomreise inn til en ny dimensjon og et nytt rige som han har forberedt for oss.
Men han sier at vi skal, han skal dømme etter enhver gjerning. Så hellighet er jo altså en endring i vår karakter, at vi har andre gjerninger i oss. Sånn som Lilian, alle de tingene du ramser opp i sted. Det er hellighet. Og dette her som han sier her, fra begynnelsen av vers 14, så sier han det at som lydige barn skal dere ikke innrette dere etter deres tidligere lyster, som dere før i deres uvitenhet levde i. Altså disse lystene som vi levde i. Og hva er disse lystene for noe? Hva kan det være for noe? Det er jo alt dette som verden dreier seg om. For vi har jo levd i denne verden. Og vi er jo enda ikke tatt ut av verden, men vi er utlendinger her, som han sier. Så det skal være en annen karakter. Og det står i Hebreerbrevet 2,11, så sier han, for både han som helliggjør, og de som blir helliggjort, er alle en. Så det betyr at hvis ikke vi blir helliggjort, altså vi vender oss bort fra disse tidligere lystene som vi før levde i, og innretter oss etter Guds vilje, som jeg leser om i sted her, som han viser oss at i den viljen blir vi helliggjort. I den vilje som Jesus har vist, han offret sitt liv for Gud, i hans vilje. For både de som helliggjør og de som blir helliggjort er alle en. Derfor skammer han seg ikke over å kalle dem søsken. Og her er vi søsken med Jesus, og det er spennende. For det at vi skal være i hans likhet. For det står i Romerbrevet, så sier han at han er den første i en lang rekke søsken. Og hva er en søsken? For det er en som er i hellighet, som lever i hellighet. I helliggjørelse. En som blir forvandlet etter Guds bilde. Og da kommer vi jo inn på det, ok, hva er denne helligheten? Hva er denne helliggjørelsen? Og det som Lilian sier, at her er det en overgivelse som må til hans vilje. Vi må legge ned vårt liv for han. Og det nytter ikke bare litt grann. Det er 100%. Det er 100%. Det er. Ja. Hvis ikke, så blir det jo bare krav og stress, blir dratt fra den ene til den andre. Ja. Siden hele tiden, og det, ja, da er vi jo ikke på den smale veien i hvert fall. Og det er jo dette han snakker om, om å leve i, å være i Kristus, da. For det er jo dette vi snakker om her nå, ikke sant? Vi kommer inn på det, vi blir helliggjort. Han som helliggjør, og de som blir helliggjort, er en. Her er vi ett. Med Kristus. Vi er jo da tydeligvis ikke helliggjort eller ett med Kristus, hvis ikke vi lever i denne helliggjørelsen. Det er jo det han sier her. Og hva er det da som, og det handler jo om dette her med, det begynner jo egentlig med verdenslyst. Ja, for det høres ordet hellighet, det høres liksom så høytsvevende, så liksom, ja. Men egentlig så er det bare å begynne å ta tak i tilgivelse og omvende seg fra ting som ånden pirker på, egentlig. Ja. Men det er egentlig ikke bare for det som er når ånden kommer med noe, for det er det vi alle mennesker tenker i dag. Alle mener jo det at når Gud kommer med noe, så er det glede, det er fred, det er bare det som er godt. Men Gud er ikke opptatt av å bare gjøre det godt i vårt liv. For vi skal lide med han for å få hans herlighet, så det er en lidelsesprosess her. For det er jo det å legge av seg det som vi egentlig betyr noe for oss, er faktisk vanskelig. Når noen trykker oss på tæen, så er det vanskelig for oss å gjøre det gode, jage etter fred med alle mennesker, for vi har to deler her. Der skal jage etter fred med alle mennesker og etter hellighet. Og uten skal ingen se Herren. Så hvis noen trykker på, så er det jo egentlig å jage etter fred med mennesker. Så det her kommer inn det vi talte om sist, at den skal lyde Herren, og enten om det er godt eller vondt. For han kan ofte komme med ting som er ubehagelige. Som koster vondt å ta tag i, ja. Men for å bli hellig, så må vi jo dø først. Og dø, det er jo ikke behagelig. Dø vekk fra oss selv, ja. Dø vekk fra vår egen vilje og lyst. Og... Mm. Så det er klart, det er jo ikke godt. Jesus sier, for vi vil jo gjerne gjøre det vi har lyst til. Og det er jo dette Jesus sier hver dag. Skal vi ta opp vårt kors og leve i selvfornektelse, fornekte oss selv? Mm. Og det er jo det han ønsker med oss, at vi skal få tag i hans vilje. Og det er denne viljen det dreier seg om. Og han sier jo her i vers 14 i kapittel 10 i Hebreerbrevet, så sier han, for ved ett offer har han for all evighet gjort dem fullkomne
som blir helliget. Altså, det finnes ikke noe offer faktisk, hvis ikke du lever i helliggjørelse. For det er ved ett offer har han for all evighet gjort den fullkomne som blir hellig. Så altså fullkomheten. Gud snakker om at vi mennesker skal være fullkomne. Jeg hører mange i dag som prater om at det går ikke an å leve fullkomne. Det går ikke an å leve hellig for Gud. Vi er jo bare mennesker. Vi er bare mennesker. Ja, men det er jo det vi ikke er. Fordi at vi er jo en ny person den dagen som vi omvender oss og begynner å leve av. Og det er jo det folk ofte ikke klarer å skjønne, tror jeg. Og dette sier jo Paulus i 2. Korinterbrev, så sier han at dersom, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det er egentlig noe samme som du leste i Efeserbrevet. Du er en ny skapning. Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Så da er jo neste spørsmål igjen. Går det an å være i Kristus? Og at ikke alt er blitt nytt, at vi kan leve litt her og litt der og gjøre litt sånn. Er vi i Kristus da? Nei, helt klart ikke. Helt klart ikke. Og la meg ta noen vers på det også, for det, jeg elsker Guds ord, og det stadfester for oss hele tiden hva Gud snakker om og hva Gud vil. Og la oss se i 1. Johannes brev her på det, hva det vil si da å være i ham. Og da sier han i kapittel 2 i 1. Johannes brev, så sier han fra vers 3. På dette vet vi at vi har lært ham å kjenne, at vi holder hans bud. La meg bare skyde inn det. Hellighet er å holde hans bud. Vi er ikke hellige hvis ikke vi driver og jager etter hans bud, etter hans lov, etter hans vilje. Det er det eneste som kan gjøre et menneske hellig. Les de versene for meg en gang til, som du hadde i Efeserbrevet i sted. Dere har ikledd dere det nye mennesket som er skapt etter Gud ved sannhetens rettferdighet og hellighet. Altså, vi er skapt etter det nye mennesket hvis dette, vi ikler oss i dette. Dere vet at dere har lært å kjenne ham om vi holder han sine bud. Dette er beviset på om du kjenner ham eller ikke kjenner ham. Det er et bevis på det. Om du holder budet. Den som sier jeg har lært ham å kjenne og ikke holder hans bud er en løgner, sier han. Det er ganske radikalt. Så går det da an å leve litt i Kristus og litt ut forbi Kristus. Nei. Nei, da er vi jo lunkne. Da er vi lunkne, ja. Og han sier her, som du leser i sannheten, om ikke holder hans bud er en løgner, og sannheten er ikke i ham. Hvis vi har ikledd oss det nye mennesket, så er sannheten i oss. Og hva er sannheten? Guds ord. Og Jesus sier selv i Johannes 17:17, hellig oss i sannhet, ditt ord er sannhet. Så altså, vi er nødt til å forstå hans sitt ord. Vi er nødt til å få dette ordet på innsida i vårt hjerte og bli helliget ved hans sitt ord. Og så sier han videre her, men den som holder hans ord, i ham er sannhet, Guds kjærlighet, blitt gjort fullkommen. Ved dette vet vi at vi er i ham. Altså, sannheten, Guds ord, vil dra deg inn i Guds form for kjærlighet, sånn at du vil jage etter fred med alle mennesker. Og ved dette blir du gjort fullkommen for Gud. Går det an for oss mennesker å bli fullkommen? Han sier det,
at det går an å bli gjort fullkommen for ham. Og så vet vi at vi er i ham. Den som sier at han blir i ham, han skylder også selv å vandre slik han vandret. Snakker vi om helliggjørelse i hellighet? Vi snakker faktisk ikke her om tegn, under og mirakler. Vi snakker ikke her om gode følelser. Nei, eller heller tvert om. Ja, eller et godt møte og sitte på gode møter. Mange i dag er opptatt av å komme på møter og sitte og få opplevelser på et møte. Men det er ikke hellighet. Du er ikke hellig for det om du går inn i en kirke. Du er hellig når du kjenner ham. Når vi lever i hans nærhet. Og vandrer slik som han vandrer. Den som sier at han blir i ham, han skylder også selv å vandre slik som han vandret. Dette var Johannes, sier han. Og jeg kommer til å tenke på et ord som står i Salme 119. Og dette er noe som det står i Salme 119, vers 67. Før jeg ble ydmyget, var jeg på villspor, sier han. Men nå holder jeg ditt ord. Så det som ordet gjør her, sannheten gjør, det ydmyger oss. Jakob sier at Gud står den stolte imot, og Peter sier jo det samme, Gud står den stolte imot, men den ydmyge finner nåde for Gud. Så når vi lever i ydmyghet og ydmyger oss og bøyer oss inn under hans sitt ord, så vil han lære oss. Han sier, før jeg ble ydmyget, var jeg på villspor, men nå holder jeg ditt ord. Altså ordet sanne. Han kom inn i hans sitt liv, og han ydmykte seg for Gud. Og ja, det er smertefullt å ydmyke seg, og gjøre godt imot de som gjør oss vondt. Det er vondt å kutte av noe som du egentlig er glad i, som egentlig vi har levd i og holdt på med kanskje hele vårt liv. Det kan være ting som vi virkelig har stått og brent for i hverdagen vår, eller holdt på med flere ganger om dagen kanskje, eller flere ganger i uka, som Gud ønsker vi må kutte av, fordi at vi må bruke tida med Gud. Og det er smertefullt å kutte av. Men her vinner vi hans herlighet. Vi skal vende oss bort ifra lysten som tilhører denne verden, sånn at vi kan få ikledd oss guddommelig natur. Og han sier videre her at du er god og gjør godt. Lær meg dine forskrifter. De stolte har stemplet meg som en løgner, men jeg vil holde dine befalinger av hele mitt hjerte, sier han. Og det er hva det dreier seg om. Å holde hans befalinger. Det er det eneste som gjør oss hellige for Gud. At vi overgir vår vilje til hans vilje. Som dette var grunnen til at Jesus kom i bokrull. For han var opptatt av å gjøre Faderens vilje. Ja, det var alt vi rakk her fra i kveld. Jeg håper du jager etter hellighet. Hvis du vil høre mer fra oss, er vi tilbake neste uke. Du vil også finne oss på Facebook og YouTube. Takk for at du ser på. Holy, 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 Lord God Almighty. God.